Da har vi lyd og bilde, så da tar vi og prøver å jobbe oss gjennom det vi har gjort I 12 uker eller noe sånt. Ganske jevnt kjør gjennom høstsemesteret med temaer som man dykker inn I, og så det litt kaos på slutten, men vi skal prøve å trekke sammen trådene og så se litt hva vi har gjort sånn samlet sett da. Så blir det litt trekker selvfølgelig fram det viktigste her nå I den oppsummeringen. Og oppsummeringen her, den går liksom notat for notat. Det 11 notater, inkludert, eller egentlig 10 med pensum da. Dette nummer 11. Så disse kan dere også ta med på eksamen sammen med boka. Så det hjelpemidlene pluss kalkulator da, så vidt jeg husker, så det bare de to skriftlige hjelpemidlene. Alle tabeller og sånt som dere måtte trenge, det vil være I eksamenssettet. Så det var det, men la oss starte på notat 1, som var egentlig mest introduksjon pluss en repetisjon av statistikk 1. Så vi snakket om, bare tok opp stokastiske variabler, snakket videre om normalfordeling som var kjent. Dette her med forventet verdi og standardavvik til en stokastisk variabel. Og så snakket vi litt om det vi kaller for beskrivende statistikk, med dette her med, som vi tegnet hele tiden, dette her bildet med en stor populasjon, et lite utvalg, og så har du en parameter som enten en forventningsverdi eller en andel av et eller annet, og så har vi sett masse på hvordan det lille utvalget, så ser vi for eksempel på x-strek, som snitt I utvalget, da, I gjennomsnitt. Og hvordan vi bruker den til å estimere myen med, og på feilmarginer og sånt. Så jeg kommer tilbake til alt det der. Men I første omgang så det beskrivende statistikk, det går jo å se på sånne summerte, oppsummerte tall som dette. Og korrelasjon I et datamateriale, det hører også inn under beskrivende statistikk. Også et lite tema der på I starten, som egentlig veldig nyttig og viktig, det dette her med sentralgrenseteoremet. Og det sier også at hvis y summen av veldig mange variabler, vi kan skrive sånn, summen over fra y lik 1 til n, og xy og alle x'ene har samme fordeling, hvis vi sier n større lik 30, vel ofte en sånn grense hvor det begynner å bli orden på sakene. Så vil y være nær normal fordelt, uansett hva slags merkelig fordeling man måtte ha på disse enkelte x-variablene. Vi brukte det I en oppgave og noe greier med noe parkerings, for å tilpasse en parkeringskapasitet blant annet. Ja, det var helt I starten.
til notat 2, da begynner egentlig statistikk 2 for alvor egentlig, og går videre fra statistikk 1. Vi snakket om estimering her sånn. Vi skilte mellom estimat og estimator, så bare for å ta den distinksjonen kvikt. Hvis vi gjør et utvalg fra en eller annen populasjon, og så finner vi et gjennomsnitt på 7,21, så sier vi at det et estimat. Så det et tallestimat, et punktestimat. Og så hadde vi noe vi kalte for en estimator, og det litt mer avansert eller teoretisk. Men det var dette her som var liksom nøkkelen til å få til hele estimeringen med feilmarginer og konfidensintervall og testing og alt sånt nå. Det at vi oppfatter den prosessen å ta et utvalg og regne ut gjennomsnittet som et eksperiment, og dermed så blir x-strek en stokastisk variabel. Da snakker vi om en estimator. Og vi startet liksom da med å snakke om at hvis vi har tilstrekkelig store utvalg og ser på x-strek, altså gjennomsnittet, så blir faktisk det normalfordelt som en estimator. Og det kommer egentlig direkte fra sentralgrenseteoremet, hvis dere tenker på det. Fordi x-strek, uansett hva slags variabel det vi ser på i populasjonen, og sånt, så gjennomsnittet summen av observerte verdier på en xi, og så deler vi selvfølgelig på n for å få gjennomsnittet. Men siden den summen normalfordelt fra sentralgrenseteoremet, og vi deler på n, så blir denne normalfordelt. Så det var starten på den historien. Og så må jeg passe meg nå så jeg ikke begynner å bli for detaljert her, for da blir vi aldri ferdige. Så ja, men bare dette her var forskjellen mellom et estimat og en estimator. Så vi jobbet oss gjennom noen utledninger og sånt fram til konfidensintervall for gjennomsnitt, eller for en forventningsverdi her. Så her har vi for store utvalg kan vi bruke sentralgrenseteorem og normal tilnærmelse. Så vi fikk den kjære og kjente formelen. Der får jeg konfidensintervall for my. Og så gjorde vi en tilsvarende øvelse med en andel p i en populasjon og fant ut fra estimatet p hat, som bare andelen i utvalget, og så sett alfa halve, og så var det kvadratrot av p hat ganger 1 minus p hat delt på n. Så vi har de to, det som helt grunnleggende formler for konfidensintervall. Så har vi notat 3 står det her, ja. Det i hovedsak om hypotesetesting. Det var et lite tema i starten der. Det akkurat med sånne konfidensintervall. Og spørsmålet, hva skjer faktisk hvis utvalget ikke så stort som vi ønsker oss? Ja, da kom dette her med T-fordelinger inn. Og T-fordelinger har liksom kommet og gått litt gjennom hele kurset egentlig. De dukker opp i disse T-testene, to utvalgs T-test. Og de dukker opp litt i regresjon også når vi skal se på konfidensintervallet.
Så da var opplegget det samme, det var bare det at vi må bytte ut den Z-alfaen her sånn med en T-alfa-halve. Og med da n minus 1 frihetsgrader. Og så var det en tilleggsforutsetning. Når vi har små utvalg, så kan vi ikke lenger si at data kan være hva som helst. Vi er nødt til å jobbe kun med data som, altså disse variablene her sånn, må i utgangspunktet være en normalfordelte selv. Så vi må data x1, x2, xn normal fordelt. Så det begrenser da den metoden lite grann. Det gjelder både tester og konfidensintervall med små utvalg. Hvis vi skal bruke t-fordeling her sånn, så må vi også forutsette at dataen er normal fordelt. Og det en av grunnene til at vi senere så på den her Wilcoxen-testen. For å sammenligne to utvalg, eller to grupper. Fordi at den kan fungere uten denne litt skumle antagelsen her. Men det kommer jeg til litt senere. Så det var liksom et lite spor i starten av notat 3. Men så begynte vi da for alvor med testing av hypoteser. Og da det et lite sånn teoretisk maskineri der som jeg ikke kan gå inn i nå, men det disse begrepene her som man bør kunne mest mulig om selvfølgelig. Vi har H0 mot en alternativ hypotese, og disse hypotesene var liksom påstander om en populasjon eller om en virkelighet på en måte, men de alltid formulert ved hjelp av parametere. Så hvis du sier at andelen røykere i Norge nå under 20%, så blir hypotesen, nullhypotesen blir, kan bli dette, mens alternativet, som det vi forsøker å bevise, at P er faktisk mindre enn 0,20, hvor P da andelen røykere i, la oss si, den norske voksne befolkningen. Ja. Så måten å gjøre dette på var ved hjelp av en testobservator da. Testobservator. Så det noe som har kjent fordeling. Under H0. Og som kan beregnes. Fra utvalget. Så vi har et utvalg, vi har en eller annen populasjon, hele norske befolkning, men vi kan ikke sjekke om alle røyker, så vi må se på et lite utvalg, og så ser vi på andelen røykere i utvalget, og så lager vi oss en eller annen testobservator, og det viktige her at den har en kjent fordeling under H0 da, det det som gjør at vi kan liksom sette opp et forkastningsområde som matcher et signifikansnivå og så videre. Så i dette tilfellet så vil det bli da p hat minus 0,20 delt på roten av 0,20 ganger 0,80 delt på n. Det den vanlige testobservatoren der, sånn. Og den vil da være
standard normal för det under H0 och så vidare. Så här sån så kommer det eller när det gäller hypotesetestning så vill det bli väsentligt mer vikt på och göra faktiska genomföra faktiska tester än och snacka väldigt mycket om det teoretiska då. Jag kan kanske spöra lite om något med detta men det blir då typiskt regnet som ett av de vanskligare frågorna på examen. Så vi hade detta med type 1 och type 2 fel. Type 1 fel det betyder att vi förkastar H0 även om H0 är sann och det var det vi helst ville slippa. Så vi lager oss det vi kallar för ett signifikansnivå som är egentligen sannolikheten för att göra en type 1 fel. Så säger vi att signifikansnivå ska vara 0,05 eller något sånt. Och då kan vi med hjälp av detta här sån beräkna vad som må vara exakt förkastningsområde för testen. Då allt detta här hänger samman på logisk vis. Men jag måste passa mig så jag inte prövar att dra hela den historien nu för det blir lite för långt. Men det jag husker vi snackat om detta mycket i notat 3. Och så har vi gjort efterpå så ser jag att alla statistiska tester på något sätt de kommer på samma måten som detta här. Det är en testobservator med känd fördelning under H0 och så kan vi beräkna en vi kallar den för set. Så kan vi beräkna en set obs. Och så ser vi på den i förhåll till den fördelning den skulle ha hvis H0 är sann. Och brukar den värdien till eventuellt att förkasta nu hypotesen. Så hvis dere skjønner liksom det generella här så kan dere skjønne alla hypotesetester i statistik det vill jag påstå. Allt det andra är bara tekniska skillnader på hur man beräknar testobservatorn och så vidare. Det kan vara olika fördelningar och sånt men principen här är alltid det samma. Så lite mer om detta här sån. En ting är det tekniska, något som kanske kan vara lite vanskligt av och till är att se si vad är det egentligen som är H0 och vad är det som är HA. Då är på något den bästa måten att se på det, det är att HA är stort sett alltid något vi vill bevisa så hvis vi vill se si efter testen på något att vi har stark evidens för en eller annan påstånd så bör det vara HA. Men H0 har inte den statusen, den är bara något vi liksom går ut fra eller som är en grundförutsättning. Och vi snackar aldrig om att vi bevisar H0 på något sätt. Vi prövar att bevisa HA och så klarar vi det eller inte klarar det, men vi prövar inte att bevisa H0. Tester kunde ha ensidig eller tvåsidig alternativ. Här är ensidig, så det har att se med hur förkastningsområdet blir sen ut om du får kritiska gränser på två sidor eller bara en sida. Ja, vi har tagit 4. Vi kikat på binomisk test tydligvis. Det är ju akkurat det vi har här det. En binomisk test. Och så var det en sån generell sammanhang mellan tvåsidig test och konfidensintervall. Det är en sån ting som är väldigt grej att ha med sig. Det går på detta här. Jag tror det står exempel i ja, det står i notat 4 eller så.
Så kort sagt, la oss ta et eksempel på noe lignende dette her sånn. La oss si at H0 sier... Pi er 0,3, mens alternativet er tosidig. Da det to nesten identiske måter å på en måte avgjøre den testen her sånn. Og første jo å bruke testobservator på vanlig måte, så du tar p-hat minus 0,3 delt på 0,3 ganger 1 minus 0,3, så det blir da 0,7 delt på 1. Og så ja, så forkaster man da. Jeg skriver litt penere her. Der skal det ikke stå ikke. Forkastningsområde. Det betyr stort sett utenfor pluss minus z alfa halve da, siden, ja, hvis vi på nivå alfa. Det ene. Det andre at vi ofte har med oss et konfidensintervall her sånn, så konfidensintervall, det har jo grenser p-hat pluss minus z-alfa-halve ganger p-hat ganger 1 minus p-hat delt på 1. Ok, så da får du et eller annet konfidensintervall 0, 1. La oss si, dette konfidensintervallet. I så fall p hat midt i her, og dette 0,3. Da kan vi si at vi forkaster O0 hvis den verdien i nullhypotesen ikke er i KI. Så det en sånn kvikk måte å gjøre det på hvis vi har konfidensintervall i utgangspunktet, så la oss si fra 0,14 til 0,25, og nullhypotesen sier at p er lik 0,3. Så forkaster vi nullhypotesen i dette tilfellet, fordi 0,3-verdien ikke ligger i det sannsynlige området for p, det vil si konfidensen. Ok, så det den litt lange historien. Så er det bare å regne litt grann for å komme fram til at den betingelsen der er mer eller mindre akkurat det samme som denne her. Ja. Yes. Og så gjorde vi en konkret test til her sånn. Det var jo den mest basic T-testen. Ja.
utvalgst-t-test. Det jo en test angående my, så det da H0 sier my lik 42. HA kan være tosidig, for eksempel. My forskjellig fra 42. Og da hadde vi testobservator. Sånn her. Og vi kalte vel den for T, sikkert da. Dette blir testobservatoren, og fordelingen under H0 den litt ulik ettersom vi har stort eller lite utvalg, men eller vi kan si generelt så fordeling hvis ja, det T-fordeling med antall frihetsgrader var det n-1. Og så kan vi dele opp det i, nå skal vi tegne dette her da, sånn. Hvis n større enn 30, så dette tilnærmet lik standard normalfordeling. Så vi gjør ingen stor feil om vi bruker bare, la oss si, pluss minus z alfa halve som forkastningsgrenser. Men hvis n mindre enn 30, da må vi bruke t-tabell. Det vil si finne t-alfa halve med riktige frihetsgrader og sånt. Yes. Jo, vi har god tid igjen. Ja, og så jobbet vi litt sånn underveis her med Excel, det husker dere sikkert. Vi har klart å gjøre stort sett alt som vi har gjort i teorien har vi også prøvd å gjøre med Excel i praktiske settinger. Så det har vært litt viktig. Og noen av disse testene jo bygd inn ferdig i Excel, men noe av det kan vi også gjøre manuelt. Så for eksempel å ta et datasett. Disse x-ene som vi snakker om, x1, x2, x3, de liksom i Excel, så det konkret tall. Så det observerte verdier på den variabelen vi interessert i. Og det ikke noe problem for oss å ta Excel og regne ut x-strek og regne ut det vi har kalt S og beregne for eksempel en observert verdi på T-observatoren som og vi har sett at vi kan finne disse her Z-alfa-halve T-alfa-halve og så videre med innebygde funksjoner i Excel. Riktig nok litt rot visse steder i notaten og sånt, fordi vi hadde en gammel og en ny versjon og sånt, men det i hvert fall mulig å finne ut av det. Så alle disse testene her, de kan gjennomføres greit med Excel nå. Ja, så kommer vi til notat 5. Da var det to T-tester igjen, og den ene var den som het
uavhengige grupper. Det sånn, hvis du sammenligner effekten, eller en eller annen variabel for kvinner og menn, så har du et utvalg av menn og et utvalg av kvinner. Og x-strek og y-strek da gjennomsnitt i de to gruppene. Og så hadde vi en testobservator som så ut som eller vi skal sette opp hypotesene først, det som regel da. Som oftest så ser vi noe sånt her ut. Ja, så kan det være et tosidig eller ensidig alternativ, for eksempel at forventningsverdien for gruppe X er mindre enn for gruppe Y. Og eneste måten å avgjøre det statistisk på, det må jo være å ta et utvalg fra gruppe X og gruppe Y, se på snittet i de to, og se på differansen. Men vi må også se det i forhold til noe som har med variasjon å gjøre, nemlig vi må regne ut ikke bare snitt, men også standardavvik i de to gruppene. Så må vi ta hensyn til utvalgstørrelse som har nx og ny. Og da kommer vi fram til en formel her som heter eller som ser ut som x-strek minus y-strek delt på sxian over nx pluss syan over ny. Sånn. Og så viser det seg da at hvis H0 er sann, så vil dette her bli egentlig T-fordelt. Og hvis både NX og NY er passelig store, så vil vi gjerne bruke standard normalfordeling igjen. Så husker det, det var en veldig viktig egenskap at T-fordelinger, når antall frihetsgrader er passelig høy, så vil T-fordelingene være veldig lik standard normal. Så da slipper vi som regel alltid unna med å bare bruke den for manuelle beregninger. Det er klart at Excel den bryr seg ikke så mye om det er T-fordeling eller standardnormal. Den har en masse innebygd regnekapasitet, så det er ikke noen forskjell for den på det. Men for oss så er det greiere å ja, det er i hvert fall litt enklere å forholde seg til standardnormal-tabellen. Så det var uavhengige grupper, og så var det dette her med parvise observasjoner. Det var en annen t-test. Så vi har xy-variable, hvor x og y nå er målinger av ja, jeg vil si, det er liksom en sterk sammenheng mellom disse to utvalgene, sånn at det er meningsfylt å se på differanser mellom x1 og y1, x2 og y2 og så videre. Så veldig typisk er det da at x måler noe for person 1, 2, 3 kan være før behandling eller før opplæring eller før whatever. Og y kan være etter, og dermed er det meningsfylt å se på, i stedet for å se på x-verdiene og y-verdiene isolert, så ser vi om det har skjedd en endring mellom x og y for person 1, for person 2 og så videre. Så så vi på differansene her sånn.
poängen var då att vi kunde förenkla det här ganska mycket. Vi var bara bruka en parvis eller en ett utvalgs t-test på differensen. Så vi så några exempel hvor denne parvise sammenligningen den mycket mycket skarpare till att kunna avslöra effekter än om vi har separata utvalg. Så det är på något sätt statistiskt ideellt experiment hvis du klarar att göra något med en parvis undersökelse. Men selvfølgelig ikke alltid mulig, fordi det forutsetter at du har i hvert fall veldig sammenlignbare objekter som kan ses på her sånn. Så en person før og etter en behandling veldig sammenlignbart. Mens hvis du tester et røykesluttprogram og du vil sammenligne om det har forskjellig effekt for menn og kvinner, så kan du ikke la en person først være mann og gjennomgå programmet og så være kvinne og gjennomgå programmet. Det blir ganske radikalt, så det mange situasjoner hvor det ikke mulig selvfølgelig å ha en parvis sammenligning. Ja. Og her jobbet vi også med Excel. Disse testene jo ferdig innbygd i Excel også. Så det mulig bare å åpne noen menyer og trykke på litt knapper, så har vi det. Eller vi kan gjøre det litt mer manuelt, det jo bare å beregne disse tallene her sånn, beregne T1, og så gjøre det vi kan med det. Ja, vi rekker et tema til før vi tar oss en liten pause. Det var notat 6. Fortsatt liksom generelt tema hypotesetesting da. Her kommer et veldig viktig begrep som vi har brukt hele tiden etter at det ble innført. Dette med p-verdier. Repetere det kort. Hvis vi husker vi har en test. Så har du H0 mot en eller annen alternativ hypotese, og så har vi en testobservator. La oss kalle den, vi kaller den T, men det kan selvfølgelig være hva som helst. Den må bare ha en kjent fordeling. Og så snakket vi om hva var kritisk. Retning. Så testobservatoren T, den har verdier på tallinja sånn her. Og de fleste av de sirkulerer rundt null på en måte, hvis det T-fordeling eller standard normal og sånt. Og kritisk retning, det var jo bare den retningen hvor vi tror mer og mer på alternativhypotesen. Så det kan være oppover der, jo høyere T er her, jo mer tror vi på HA, eller nedover her hvis det er en venstresidig test. Eller det kan være i begge veier hvis det er, så det kan være sånn, sånn, eller sånn. Basically.
Og p-verdi tar jo utgangspunkt når du har en faktisk observert verdi her sånn. Så spør vi bare, ok, hva sannsynligheten for å få noe mer kritisk enn dette her sånn, hvis H0 sann? Ja, så det står her, sannsynlighet for minst så kritisk verdi som vi faktisk observerte. Men her skulle burde det stått kanskje gitt at H0 sann. Så vi har sett det i mange tilfeller. La oss si at T standard normalfordelt. Og kritisk retning sånn. Og vi observerer ,3, så vet vi at sannsynligheten for å observere en noe sånt som dette, hvis H0 sann, ja, da, hvis H0 sann, så jo fordelingen slik, så p-verdien her i praksis 0. Sannsynlighet for å få noe mer enn 3,3 med en standard normalfordeling, den basically 0. Så dette snertent, fordi som alternativ til å sette opp forkastningsområder og se på observert verdi og sånt, så kan vi få et program til å regne ut p-verdien. Og hvis p mindre enn alfa, så svarer det til å forkaste H0. Så vi har ganske ofte brukt bare Excel og regnet, fått Excel til å gi oss en p-verdi, og så vurderer vi den mot signifikansnivå, som veldig ofte 0,05. Så var det litt i notat 6 om fordelingsfrie tester, står det. Og vi kutta litt i pensum der, så vi har egentlig bare sett på en såkalt fordelingsfri test, og det denne Wilcoxon-testen. Det var et par til som jeg hadde med i 2013 og 2012, som gikk på parvise sammenligninger, alla parvis t-test, men de nå ute for i året i hvert fall. Så vi har bare denne Wilcoxon-testen da, men den til gjengjeld ganske morsom. Så i stedet for å jobbe med disse gjennomsnittene og standardavvikene og sånt nå, så ser man kun på rangering av dataene. Vi har gruppe A og B, og så måler vi et eller annet som sammenlignbart. Men vi tar disse dataene, og så lager vi oss en resultatliste fra lavest til øverst eller noe sånt. Ja. Så vi får noe sånt, og så rangerer vi her 1, 2, 3 ned til NA pluss NB, hvis det NA i hver, eller sånne tall i hver gruppe. Og så summerer vi bare rangeringene som gruppe A fikk i dette gamet her. Sånn. Så dobbelt V, det var rangsum, det var testobservatoren. Som var basert på rangsummen for gruppe A. Da. Så vi endte med et eller annet som var normal fordelt her igjen. Da. Så de formlene, de har dere både i boka og i notatene. Så
Dette nettopp noe vi bruker når du har små utvalg, og den antakelsen om normalfordelte data tvilsom da. Det det som problemet med t-tester når du har små utvalg, at vi må gjøre en ekstra antakelse om de dataene vi jobber med. Ok, så la oss ta 12 minutter til den kvart over.